lagring, ammoniaktank, som da skal via en ammoniakfordamper. Norges nye næringsminister Jan Christian Vestre var på sitt aller første bedriftsbesøk i dag. Først ut var et møte med flere bedrifter i Vertsla sine lokaler på Stord. Utrolig inspirerende. Jeg visste jo at det skjer veldig mye bra i denne regionen. Det var derfor det var et helt bevisst valg å først komme til Stord og Haugesund og Stavanger når vi nå skal møte over 100 bedrifter før jul. Og så er jeg glad for å møte et næringsliv som er like utålmodig som det jeg er på vegne av det grønne skiftet. Nå haster det å få opp tempo. Vi er veldig langt fremme på en hel haug med teknologier og kompetansemiljøer, og vi har de beste fagarbeiderne og ingeniørene i verden. Hva problemstillinger møter dere på her? Det er jo blant annet at de mener det ikke går fort nok. Virkemiddelapparatet vårt, altså det staten stiller opp med, treffer ikke alltid riktig. Det er kanskje ikke nok dimensjon og størrelse på ting, og så fikk jeg jo et ganske klart signal om at vi som nasjon må tørre å tenke enda større enn det vi gjør i dag. Så jeg noterte så blekket spruta i boka mi, og tar med meg nå alle de gode innspillene vi har fått her tilbake til Oslo, så skal vi se hvordan vi klarer å omsette dette. For å vise at den fungerer, så trenger du noe utstyr, noe annen type infrastruktur her, sant? Dette koster jo 5 millioner å kjøpe, sant? Plutselig så løfter høyden ut i markedet her, det har blitt 6 millioner da. Vi holder jo på å teste ut ny teknologi som aldri har vært gjort før i verden. Og dette er jo et enormt potensiale for norsk næringsliv, men det må oppskaleres, rett og slett. Så vi har begynt veldig bra, og nå må vi bare fortsette. Så. Hvordan håper dere han skal hjelpe dere? Nei, det er jo klart, han må jo fort så bare juling snu seg rundt og gjøre noe med bevilgningene over statsbudsjettet. Det er dette som er det grønne skiftet i praksis. Ja, ja, det er fantastisk. Fra ord til handling. Vi har begynt investeringene, men vi har en god del igjen. Så vi har begynt på en reise som vi rett og slett må fullføre. Innenfor flytende havvind så trenger feltet Metsenteret vest av Karmøy sårt en utvidelse. Så vi trenger en ny kabel på plass der, og det er igjen type 50 millioner kroner fra staten. Hei, hei. Kristian. Hyggelig å møte deg. Ja, veldig kjekt. Vertsla satser stort på ammoniakdrevne motorer. Da trenger de tilrettelegging og støtte fra regjeringen. Vi er trygge på at vi skal få motoren vårt å gå på ammoniak. Så er det ganske mange andre ting rundt på infrastruktur og tilgjengelig grønn ammoniak og sånt som må på plass. Vi vet at rederne nå er klare til å bygge om, men de trenger også en sikkerhet for at de får det drivstoffet de trenger. På kort sikt så har vi satt i gang allerede en gjennomgang av virkemiddelapparatet, altså det næringslivet får av hjelp fra staten for å se på hvordan vi både kan bruke de midlene bedre, men også gjøre det mye enklere for bedriften å finne fram. Målet mitt er at det skal være én dør inn til statlige virkemidler. Jeg er veldig utålmodig som næringsminister og har sagt at næringslivet skal merke forskjell. Nå er det nye koster, ny giv, og jeg håper at vi innen ikke alt for mange måneder kan vise næringslivet at det nå også er et taktskifte i næringspolitikken vår.